Da er det 17. mai, og jeg skal på sykkeltur med min nye sykkel rundt om Årsund. Sitter på Grimstad. Toget har gått ned for en 2-3 timer siden. Klokka er 4. Det er en ny sykkel kjøpt på Biltema for noen dager siden. 24 gears. En kombinasjon av mountain bike og tursykkel. Jeg har tatt noen turer allerede rundt Storvatnet. Ene turen så kjørte jeg rundt på rett under 20 minutter. Det går ganske mye fortere enn når jeg jogger, da. Jeg kan huske at jeg jogga, nei, jeg sykla rundt Årsund før, da. Og det var nok på under 2 timer, da. 1 time og 3 kvarter, kanskje. Nå vet jeg ikke om det blir fortere enn det, da. Fordi at jeg bruker litt tid på film, da. Men jeg kommer nok til å kjøre på litt når jeg sykler, da. Det er det første i dag. Det er klar himmel, så vidt det skjer noen skyer i horisonten. Det er bare gode skyer. 20 grader, litt vind. 3 sekundmeter. Men det er ikke så ille, da. Jeg har mange minner fra 17. mai, da. Oppe på Grimstad her i barnetog. Første gang da jeg var 7 år, da, og så videre. Det var jo alltid stas, det, da. Å gå i tog. Og komme ned til letet og være med på de lekene som var der, da. Og kjøp pølse og brød og is og brus. Alltid stas. Det er sånn som julaften og for ungene, da. Jula er mer spesiell og magisk for ungene. Og slik er det også med 17. mai og sankthans og bursdager og i det hele tatt, da. Så det er om å gjøre å gjenskape den magien og fortsette å undre seg over livet og glede seg over livet. Og jeg husker at etter noen timer så gikk faren min opp til Grimstad for å hente bilen, da. Og da hendte det seg at vi tok oss en tur, da. Jeg husker at det var noen ganger vi kjørte rundt om Årsund, da. Det hadde ikke vært noen tradisjon egentlig med Årsundtur akkurat på 17. mai nå, men jeg tenkte at det er like greit å ta en såpass lang tur nå på 17. mai, og så vil jeg hjem og kose. Kanskje en tur på stranda. Jeg vet ikke om jeg skal bade ennå, men det blir kanskje ikke så lenge til, da. Jeg må prøve å få det til i mai, da, vårt første bad. Temperaturen her er fortsatt, så skal det ikke være noe problem. Jeg kan jo ta en dukkert selv om det ikke er så varmt, da. Jeg har noe isbader til om en gang, da, så må jeg nå klare å bade etter ei uke med 20 grader eller noe sånt. For det er noe mildt, da, rundt 20 framover, da. 17. mai, ja. Flott dag. Det var jo like fint, vet du, i slutten av april. Det var jo 17. mai-vær, og så kom vinteren, og så nå er det sånn helt perfekt 17. mai-vær, da. Det ble noe ekstra bra akkurat på dagen her, da. Jeg så det lenge at det har vært mildt og klart og fint og varmt på 17. mai. Jeg håpa bare at meteorologene eller værgudene ikke kom til å ombestemme seg, og det gjorde de ikke. Det var mildt, enda varmere i morgen. Og da er det Grand Prix. Norge kommer videre til finalen. Så får man håpe de vinner, eller i hvert fall får en høy plassering. Men det er mange andre bra bidrag òg i år, da. Men jeg skal ikke bruke tid på å snakke om det, da. Men det er nå Det går litt hånd i hånd, da. Eurovision og 17. mai og alt i hop. Og sommeren står for døra, og livet er relativt herlig. Jeg tenker også kanskje sykle en tur opp i Mørkedalsvatnet. Fra Rokstonga.
Det har vært fint og gått ved vattnet og komme ned igjen mellom Magnhild Berge og Finnvik der, da. Det går greit å, med sykkel ned der også, men problemet er å ta med sykkelen langs vattnet her. Det er ikke noe særlig bra vei. Det er bratt der. Ikke risikere å miste sykkelen ned i vattnet. Så det blir opp dit da, i så fall. Det er ganske fort gjort da. Med... Det burde jeg sa at det var 21 gir, men det er 24 gir da. Så får sykle opp ganske bratte bakker da. Det er jo mountainbike, så det skal gå veldig fint å sykle langs stier og traktorveier da. Ja. Da får jeg ta hjulet på sykkelen, og så tar jeg noen bilder underveis, og så en filmprat ved Mørkedalsvatnet, og så på benken i Orein når turen er snart ferdig. Ja. Ja, da er jeg på Mørkedalsvatnet. Jeg brukte 1 time og 20 minutter hit fra Grimstad. Halvparten av tiden mest var traktorveien oppover hit da. Jeg tenkte jeg skulle sykle opp, men det var litt bratt og litt steinete enkelte plasser altså. Og jeg brukte ikke mer enn 43 minutter fra Grimstadhøgda til Li da, der traktorveien begynte. Det er noen kilometer oppover hit da. Og jeg kom jo til Kanestrøm på et kvarter cirka, så det gikk noe ganske fort da. Kjørte meg i toppgire da. Til tider. Det er mulig jeg ser ut som en mørk skygge mot sola nå. Men det får noe bare vokse, bare høre med. Det er litt vind her da. Men det er ikke så gale, så bare høre med, så får jeg tåle litt kamerastøy da. Den synes jeg har vært oppe her nå. Var
rundt 20. juli 2016, jeg vet, jeg husker ikke akkurat datoen da, men var med trimgruppa opp hit i Omormi, og jeg har vel ikke vært opp her siden da, tror jeg. Det er veldig fint her. Jeg kommer til å legge det samme sang da, til de fine bildene utover vattnet her, som jeg gjorde i den videoen da. Veldig sånn stemningsfull sang da. Det heter Better Days. Yoshmenti mountain bike. Jeg har fått feil pris på den. Kostet 2.999. Full pris. Men så var det rabatt da. Det var 900 kroner avslag. Fant ut på nettet da. På den sykkelen. Men så har jeg fått feil varenummer da. På utskriften. Så når jeg gikk inn på det artikkelnummeret som det heter, så kom jeg etter en sånn mer vanlig mountainbike. Det er en sånn cross-sykkel. Det fant jeg nå ut etterpå da, så jeg vant tilbake, men henvist til det varenummeret som jeg har fått på utskriften, og det er jo ganske normalt da. Jeg sjekket det etterpå, så jeg synes det var så rart når jeg sjekket på nettet med at de oppgitt feil varenummer. Det er sånn man ikke forventer, men jeg dobbelt sjekket det etterpå, så ringte ham og hør da. Sender ham en mail om en bilde av sykkelen, og så kan han slå inn det varenummeret som står i artiklen da, og som det var rabatt på. Så kan han slå opp det artikkelnummeret som står på kvitteringen som er feil da. For at når jeg har fått artikkelnummer på feil sykkel, så har jeg ikke noe garanti heller, vet du. Så det ordnet seg sikkert. Det var i hvert fall det rabattet var. Det kostet 2.999. 900 kroner til og fra. Spiller litt rolle det, altså. Det var litt litt grann vanskelig å kjøre oppover her nå. Selv for en mountainbike. Men det er ikke sånn veldig typisk mountainbike da, det er jo en kombinasjon av mountainbike og tursykkel der da. Eller bysykkel som de kaller det på butikken da. Det går veldig fint å ha noe ferdig på tur med, og hvis en skal ta en tur utenfor Alfarvei da, ut i skogen, så går det veldig fint å tenke kanskje sykkel en tur til Oslo. I sommer en gang også. Det finnes en sånn vei på Dovre. Den begynner på Hjerken, tror jeg. Og går nedover. Den kommer ned i Gudbrandsdalen. Jeg er ikke sikker hvor det er, men det er ganske langt lenger enn halvveis ned i Dala. Det er et militærfelt og greier nede der. Altså, jeg vet ikke om det er lov å sykle der, med mindre det er avtalt da. Men det kan jeg nå finne ut. Den turen tar alene, så jeg må gjøre litt research på forhånd. Tatt med. Tar med telt da, og sove på oss og legge underlag og hele pakka. Kjøpt sånn sykkelveske da, så. Så dere skal kjøpe en sånn spesialbag som jeg satt opp på her i tillegg da. Som er lett å feste og åpne. For å ha med sånne lett tilgjengelige ting, en drikke og sånn. Og så en sekk på ryggen da, der du pakker ned i klei og de letteste sakerne da, for at sånn at sykkelen bærer vekta da. Jeg har vært på noen sykkelturer da, mange ganger. Jeg syklet jo fra nesten Oslo. Vormsund var jeg begynt på da. Jeg har bodd på Sørum, og så det var da jeg flyttet da. Så syklet jeg fra Vormsund, ja, opp til litt nord for 13 i Gudbrandsdalen. Halvveis til 14. Der fikk jeg gjort i stand et bål nede ved elva da. Der elva er på det bredeste. Og telta da. Det var litt kaldt på morgenen. Det var ikke så varmt heller da, for det var den 10. mai da, i 2005 da.
Men det ble noe varmt nok. På kvelden har vi bålet. Kjøpt noen få øl da, 5,5 liter eller noe. Det var ikke bare enn at det var en fin form til å sykle dagen etterpå. Våkna jo sånn 6-7 uti da, så syklet vi her oppover dala. Tenkte jeg skulle komme lengst mulig, og så når jeg kom til Dovre, så var det såpass kaldt, og de snakket om at det var minusgrader på natta, så jeg tok ikke sjansen på teltet der da, så jeg tenkte jeg måtte i hvert fall komme ned i Romsdalen. Overnatta ved Trollstigen. Nei, Trollveggen. Men det var så kaldt at det frøs på fingrene, og kaldt på fingrene flere dager etterpå. Jeg kjente flere vikker etter faktisk at det var så kaldt, altså. Syklet til Åfarnes, og så tok jeg bussen til Molde, og så kom faren min og hentet meg der da. Året etter, 2016, så syklet jeg og mor min syklet fra øst i Sverige, ved Gävle, Sandviken, og så syklet vi til Karlstad. Da etterpå så syklet jeg videre til Norge, over grensa og til Lillestrøm og Lørenskog, der en uke, og så var det en uke på Ekeberg. I telt. Det gikk noe fint, det var fint vær. Det var en liten stund at det var dårlig av tor og lyn og greier. Jeg lå på Bogstad camping da. Da hadde jeg veldig lyst til å leie meg på hytter, men det ble jo telting. Det var veldig fint på Ekeberg der. På en sånn bank der med flott utsikt utover en stor park. Eller plenen da, på Oslofjorden. Det ble Tor og Lyn den kvelden da. Syklet en tur til Ekeberg camping da, og tok ly under der da. Begynte å åpne en vindflaske, og så ble det noen flere også. Satt der og tekstet noen meldinger, og hørt på disco og litt forskjellig musikk. Og litt ensomt da. Det kom en katt. En enøyd katt og holdt selskap med meg den gangen da. Og jeg fikk en boks tunfisk av og til. Og ja, det var jo litt koselig da. Men selve sykkelturen var jo det koseligste da. Men etter 2 uker der så tog jeg heller toget hjem da. Jeg var ikke helt keen på sykkel resten der. Det går fint å sykle til Oslo på 2 dager da, men det er litt stress kanskje. Det går da, men da må du sykle hele tiden. Men det går fint. 3 dager er litt mer, 3-4 dager kanskje mer litt som passende. 3 dager er ikke noe problem liksom. Jeg vil sykle i hvert fall til Oppdal da, hvis jeg tar det i meg. Første dagen, og så andre dagen til Lillehammer eller Gjøvik, og så siste biten der neste dag. Det går jo også an å dra med Andorsen også. Det er jo litt lettere å komme seg dit da, uten å ta... Nei, ferge slipper noe uansett, men tunnel var jeg tenkt på. Denne Sunndalstunnelen, det går jo an å sykle i gamle veien utenfor der, men det er ikke så... Det er litt skummelt der, det er så mye rase, kanskje. Ikke helt ideelt. Nei, vi får se på det da. Det blir noen litt kortere ture etter hvert da. Jeg vet ikke helt hvor, men... Prøve teltet og overnatte litt. Jeg tenkte å kjøpe en sånn skikkelig vanlig cross mountainbike etter hvert da. Men nå så var behovet litt større for en tursykkel da. En hverdagssykkel i tillegg. Og som du også kan kjøre langs traktorveier og stier. Jeg tror ikke jeg skal opp til Valfjell, akkurat med det fjellet mine her. Det går veldig fint an å kjøre ned fra Valfjell og forskjellige andre fjell.
Kanskje er det greit å ta litt rolig, da. Eller sette filmen i fart, i fortfilm. Se ut som den har kommet seg ned litt fort der. Men når den blir mer vant, så kan man jo sykle. Jeg har sett noen sånne tur i sånne videoer. Folk som kjører ganske fort ned fra fjellet, da. Men det er litt skummelt. Man må i hvert fall ha hjelm og knebeskytter og greier. Selv om man har litt erfaring med det, så det lønner seg å beskytte seg. Ja, da er det en veldig flott dag. Fint å ta en sykkeltur rundt Årsund og en liten fjelltur i tillegg, da. Det er jo sånn halvveis til fjellet, det her, da. Det er ganske høyt oppe, det her, da. Jeg vet ikke hvor høyt det ligger, egentlig. Det er i hvert fall 250, kanskje 300 meter over havet. Det var et stykke oppover, da. Stigning til det var bortover, og så ble det litt nedover igjen her, da. Jeg kunne kjøtt en sånn elsykkel, da. Kommer jo veldig fort og lett opp bakkeren, da. Noen sier at det er fjusk, men jeg vet ikke, nei. Det er noe veldig praktisk, da. Men jeg tror heller blir en sånn mountainbike, men det får noe heller bli neste sommer, kanskje, for at nå har jeg noen sykkel her, i hvert fall. Så å krosse litt ut i skauen, når man tar på seg hjelm og kne- og albuebeskyttelse og en sånn skikkelig sykkelvest, da, så går det fint, da. Det kan være moro, det. Det har vært også moro å krosse rundt med cross-moped, eller cross-motorsykkel, det er enda artig her, da. Får tak i det også etter hvert, men det begynner med en sykkel nå. Jeg har nå hatt en sykkel, da. Jeg har vært litt uheldig noen ganger, litt frastjert, da, i Oslo og mange andre plasser. De får jo opp alt av sykkellåsa, vet du, når de bare er motivert nok. Så det er litt sånn, tenkes om et par ganger for å kjøpe sykkel. Med tanke på hvor mye stjerling det er. Det er lenge siden jeg har erfart. Og blir frastjålet sykkel, men jeg regner med folk stjerer. Som ravner fortsatt. Så derfor, selv om jeg har kodelås, så er det uaktuelt å sette fra seg sykkelen litt lenger ned her. Jeg tror ikke det er mange som stjeler her, men man skal aldri føle seg for trygg. Så jeg må ha med sykkelen, da. Dit sykkelen ikke kan være med, de skulle ikke dra her der i dag, da. Ja, ja. Du har lett her å komme seg rundt Storvatnet til Oran, og veldig fint. Morgenturer eller oppvarming til trening med vekt og sånn, da. Det blir jo fortsatt gåturer til Oran og rundt vatten og joggeturer, da. Nå har jeg jo slått den rekorden, da, på løping rundt Storvatnet, så jeg skal ikke springe så mye for å slå den med det første, da. Men det blir både gåing, jogging og sykling, da, rundt Storvatnet og ellers, da. Og det er veldig greit, for eksempel hvis jeg skal til skal på sånne lange turer, sånn som rundt Årsund nå, eller til Herrestaden, så er det greit å sykle i stedet, altså. Det første turen jeg tok i mars, så har jeg ikke nyttet å sykle, da, for det var mye snø, men jeg har kommet til å sykle den andre turen, i hvert fall, om jeg har sykkel, da, men nå har jeg noe av det, altså. Ja, jeg tror jeg får avslutte nå, sånn at den ikke blir så alt for lang, den videoen her. Jeg tror det jeg tar jo noen bilder. Jeg tog jo ingen bilder nesten da, før jeg kom til Li her nå, for at jeg orker ikke å stoppe bare for å ta bilder, og så er det litt vanskelig i farta da. Men det kan bli noen få bilder til her nå, så tror jeg tar en liten prat ved benken i Oran til slutt da. Så ses vi der.
Jeg har kommet til Ore nå da. Syklet ut på 1 time og kvarter fra Mørkedalsvatnet. Turen har snart vært i 4 timer. Fordi at jeg har tatt meg litt tid til å prate i kamera da, så tok det litt tid oppover til Mørkedalsvatnet. Da trillet sykkelen hengte til plassen. Det var ikke så mye lett der ned etter da, men jeg syklet hele veien ned etter. Kom ut på skiftet etter 22 minutter. Det var så tungt å helle rattet ut, for at det er bratt og så er det fullt av stener. Jeg måtte kjøre litt forsiktig, men uansett da, så sykkelen rister hele tiden. Den er litt bygd for da. Den måtte holde igjen på bremsa. Bruker mest bakbremsa. Jeg husker jeg strev å sykle i 10 år. At jeg tråkket litt for hardt på frambremsa, så steilet jeg fremover. Jeg slengte flere meter bortover da. I full fart så er det i hvert fall veldig skummelt. Jeg husker ikke om det skjedde med meg, om det var med noen andre. Det har jo skjedd, men det har ikke vært noe alvorlig ulykke i hvert fall, men det lønnes ikke å stramme frambremsa for mye i hvert fall. Det har vært en fin tur, jeg. Nå har jeg stoppeklokka her nå, så det ikke går over 3,5 minutter. For at jeg har beregnet det at de to sangene jeg skal ha med i videoen, og det bildet, pluss opptaket da, blir 26,5 minutter sammen, har jeg beregnet nå da, så jeg skal prøve å få videoen akkurat en halvtime da. Det kunne gjerne vært litt kort der, men den er greit, liksom, det da. Det er nydelig, 17. mai, jeg kunne ikke fått noe bedre vær enn det her, da. Skal nå på stranda, der pørs og brød. Og så, masse vurdere, tatt bad, men jeg må jo sette opp kamera, sånn at jeg skal lage film av det i så fall, da, så ha på shorts og greier sånn, så det er ikke bare å kaste ut når den kommer hjem og er litt svett og varm. Det må man stå og ta en joggetur til eieren og sånn først da, for å se om jeg gidder i kveld da. Det blir nå årets første bad i mai, tror jeg i hvert fall, hvis det er her fortsatt da, så ja, det er veldig fint fremover, og varierer litt treninger fra dag til dag, så jeg lurer på om i morgen så skal jeg jogge en ganske lang tur, altså. Så til uka igjen så blir det jo trening med vekt, og så litt fasting, tenkte jeg. Ta en innspurt i slutten av mai nå for å ha litt ekstra vekt. Hjelp å sykle da. Da nærmer jeg seg 3,5 minutter, ja, så jeg tror jeg får takk for følge, og jeg håper jeg likte videoen, så får dere koste dere med flotte maiværet.